denne videoen skal vi vise deg hvordan vi i Norcem og Aker Carbon Capture fanger karbon fra sementproduksjonen ved hjelp av aminteknologi. Prosessen starter med at røykgass med CO2 føres fra sementfabrikken til karbonfangstanlegget. Her kjøles røyken ned, og det tilsettes aminer i røyken. Aminer er molekyler som binder seg til CO2-en gjennom en kjemisk prosess. Den rene røyken uten CO2 slippes ut av toppen på tårnet, og aminet og CO2-en føres videre. Her varmes stoffene opp til ca. 120 grader, som gjør at CO2-en koker ut av aminet. Og man sitter igjen med ren CO2 som renses og gjøres flytende ved nedkjøling. Deretter sendes CO2-en til trygg mellomlagring inntil et skip transporterer den til permanent lagring. Aminet føres tilbake til første steg, og samme syklus gjentar seg.